Hei, jeg heter Sigrid Ødegård og har jobbet som reumatolog ved Diakonhjemmet sykehus fra 1996. Fra 2000 har jeg vært knyttet til den kliniske rehabiliteringsenheten ved reumatologisk avdeling. Jeg er i dag seksjonsoverlege ved Nasjonal behandlingstjeneste for reumatologisk rehabilitering, NBRR. NBRR gir et tilbud om rehabilitering til pasienter med inflammatorisk reumatisk sykdom som ikke får dekket sitt rehabiliteringsbehov lokalt, kommunalt eller regionalt. Jeg har erfart at våre pasienter har utmattelse som et viktig symptom, og ofte det symptomet som reduserer deres livskvalitet aller mest. Utmattelse er definert som så viktig for pasienter med reumatisk sykdom at det er med i kjernesettet for utfallsmål ved internasjonale kliniske studier. Som lege så har jeg erfart at jeg alene har ikke de verktøyene jeg trenger for å hjelpe pasienten med utmattelse, og finner det derfor svært meningsfullt å jobbe som reumatolog i et tverrfaglig team. Denne filmen skal handle om forekomsten av utmattelse ved reumatisk sykdom, og hvordan man kan forstå og behandle utmattelse. Filmen er først og fremst laget for kollegaer og helsepersonell som jobber med reumatisk sykdom og utmattelse, men pasienter og andre interesserte kan sikkert også finne noe av interesse ved å se denne filmen. I denne filmen brukes benevnelsen utmattelse om det som i det meste av faglitteraturen benevnes fatigue. Utmattelse er et sammensatt symptom som oppleves av pasienter med mange ulike sykdommer, som kreft, diabetes, hjerte-karsykdom, ved MS og andre nevrologiske sykdommer, ved psykiatriske sykdommer, ved kroniske betennelsessykdommer i tarm og ved reumatiske sykdommer. Pasientene beskriver utmattelsen som en overveldende opplevelse av trøtthet eller energiløshet, som er helt annerledes enn vanlig trøtthet, og som man ikke kan hvile seg eller sove seg bort fra. I mitt virke som reumatolog har jeg møtt mange pasienter både innlagt i avdelingen og i poliklinisk arbeid som har betydelig redusert livskvalitet på grunn av utmattelse. På bakgrunn av forskning og klinisk erfaring vet vi at det er ulike faktorer som spiller en rolle ved utvikling og vedlikeholdelse av utmattelse. Disse faktorene er både av biologisk, psykologisk og sosial art. Med biologiske faktorer mener vi for eksempel aktiviteten i den reumatologiske sykdommen, tilstedeværelse av tilleggssykdommer, eller det vi kaller komorbiditet, muskelstyrke, kondisjon, søvn, smerter og ernæring. Med psykologiske faktorer menes for eksempel hvordan man tenker om sykdom og symptomer, og tilstedeværelse av eventuelt angst og depresjon. Og med sosiale faktorer mener vi forhold ved økonomi, boligsituasjon, støtte i familien, venner og relasjon til arbeidsgiver. NBRRs biopsykososiale modell, som dere akkurat har sett, for forståelse av utmattelse, er en forenklet modell av den britiske forskeren Sarah Hewletts teoretiske modell for utmattelse, der reumatoid artritt er modellsykdommen. Modellen kan også anvendes for å forstå utmattelse ved alle inflammatoriske reumatiske sykdommer. Hewletts teoretiske modell viser hvordan sykdomsrelaterte, kognitive, atferdsmessige og personlige faktorer bidrar til utmattelse. De tykke, sorte toveispilene illustrerer hvordan hovedgruppene gjensidig kan påvirke hverandre. Innenfor hver av disse hovedområdene er det igjen ulike faktorer som også gjensidig påvirker hverandre, og som direkte eller indirekte påvirker grad av utmattelse. Denne filmen vil ha fokus på de biologiske faktorene, her ringet inn med rødt. Før jeg går videre, ønsker jeg å avklare at utmattelse ved inflammatorisk reumatisk sykdom og utmattelse ved kronisk fatigue-syndrom, eller CFS, eller ME, ikke er det samme. Ved utmattelse hos pasienter med inflammatorisk reumatisk sykdom kan biologiske faktorer som er en del av sykdomsmekanismene og konsekvenser av sykdommen forklare mye av tilstedeværende utmattelse. For å stille diagnosen CFS eller ME skal annen fysisk og eller psykisk sykdom som kan forklare sykdomsbildet være utelukket.
Dette grunnlaget for at pasienter med inflammatorisk reumatisk sykdom og ledsagende utmattelse ikke skal få diagnosen CFS eller ME. Det imidlertid slik at faktorer som vedlikeholder utmattelsestilstanden ved både CFS-ME og ved reumatisk sykdom kan være det samme, og det betyr også at noen behandlingstiltak kan være like. I fortsettelsen av dette foredraget følger jeg denne disposisjonen. Innledning, som jeg sier meg ferdig med. Det neste kartlegging og bruk av aktuelle spørreskjemaer. Så skal jeg snakke om forekomst av utmattelse ved reumatisk sykdom, altså metall. Så biologiske mekanismer og faktorer som forklaring til utmattelse. Så hva jeg som doktor mener er riktig å gjøre av medisinsk utredning av utmattelse. Så en oppsummering, og til slutt vil dere se referansene som jeg har brukt i dette foredraget. Ok, da fortsetter jeg altså med kartlegging og hvilke aktuelle spørreskjemaer som kan brukes. Og det finnes ulike måleinstrumenter med ulike egenskaper for måling av utmattelse ved reumatologisk sykdom. Og alle basert på selvrapporterte symptomer. Noen instrumenter sykdomsspesifikke, andre til bruk ved en rekke sykdommer, det vil si de generiske instrumenter, og gjør det mulig å sammenligne forekomst og alvorlighet av utmattelse mellom ulike sykdommer. En annen måte å inndele disse instrumentene på om de endimensjonale, altså måler ett aspekt ved utmattelse, eller multidimensjonale, som betyr at instrumentet inkluderer flere aspekter ved utmattelse. En oversikt over de mest brukte instrumentene for pasientrapportert utmattelse ses på dette lysbildet. Beklager at det litt fullt med tekst, men jeg skal forsøke å gå igjennom hvert enkelt instrument og rammer da hvert enkelt inn med en rød ramme. Det enkleste og raskeste både hva angår utfylling og avløsning Visual Analog Scale, som dere alle kjenner som VAS, som skåres fra 0 til 100, der høyt skår betyr høy grad av utmattelse. VAS et generisk instrument og gir en endimensjonalt mål på utmattelse. Den som svarer bes om å vurdere nå-status. I andre studier så ber man å vurdere siste døgn eller siste uke. Visual Analog Scale, eller VAS, for mål av utmattelse tar kort tid å fylle ut og egner seg således godt i en travel hverdag. VAS-utmattelse funnet å korrelere sterkt til multidimensional assessment og fatigue og med SF36 Vitality, og ifølge studier mer sensitiv for endring enn lengre skalaer. Et eksempel på en multidimensional skala Medical Outcome Study Short Form 36, eller det som vi kjenner under forkortelsen SF36. Denne har en underskala som måler vitalitet eller utmattelse, der fire spørsmål inkludert. SF36 skåres fra 0 til 100, der lavt skår betyr høy grad av utmattelse, og høyt skår betyr at man har lite utmattelse. Et annet instrument som inkluderer ulike aspekter ved utmattelse Functional Assessment of Chronic Illness Therapy Fatigue Scale, eller forkortet FACIT. Består av 13 spørsmål omkring fysisk, sosial, emosjonell og funksjonsmessig velbefinnende, skåres fra 0 til 52, der lavt skår betyr mer utmattelse. Fatigue Severity Scale, eller FSS, et multidimensionalt instrument som primært ble utviklet for å vurdere utmattelse ved SLE, eller systemisk lupus erythematosus, og multippel sklerose, men dette instrumentet brukes nå som et generisk instrument. Bruk av ulike selvrapporteringsinstrumenter i ulike studier noe av årsaken til at tallene for forekomst av utmattelse varierer. Det ingen internasjonal enighet om hvilket av disse som skal brukes i studier av utmattelse. Den britiske forskeren Sarah Hewlett, som jeg tidligere også har nevnt, som har forsket mye på utmattelse ved reumatiske sykdommer, publiserte i 2011 en artikkel om måling av utmattelse der egenskaper, styrker og svakheter ved de fleste av de aktuelle instrumentene omtalt. Artiklen satt opp i referanselista. Et instrument som ikke nevnt i Sarah Hewlett sin artikkel spørreskjema RIDE, som forkortelse for Rheumatoid Arthritis Impact and Disease. Metodeartikkelen med beskrivelse av dette instrumentet ble publisert i 2011.
RIDE er et pasientutviklet rapporteringsskjema som måler hvordan leddgikt påvirker 7 ulike dimensjoner ved livskvalitet siste uke. Der utmattelse er én dimensjon, hver dimensjon skåres på en numerisk skala fra 0 til 10. Høyt skår tilsvarer uttalte plager. Øvrige dimensjoner er smerte, fysisk funksjon, søvn, fysisk velvære, følelsesmessig velvære og mestring. RIDE er testet ut eller validert til bruk ved leddgikt. Men ved NBRR så tillater vi oss å bruke RIDE til alle pasientene uavhengig av diagnose. Bruk av dette skjemaet i den kliniske hverdagen oppleves som svært nyttig, fordi svarene på disse 7 skalaer gir et visuelt og raskt svar på pasientens utfordring på flere områder. Dette er 7 områder som vi vet både fra forskning og fra arbeid med pasienter gjensidig påvirker hverandre. Så skal vi gå over da til forekomst av utmattelse ved revmatiske sykdommer. I debutfasen av alle inflammatoriske revmatiske sykdommer er utmattelse et symptom på høy sykdomsaktivitet med høye nivåer av flere inflammasjonsmarkører i blodet. I noen publikasjoner benevnes denne form for utmattelse akutt utmattelse. I takt med behandlingsrespons og bedring av sykdomsaktiviteten opplever en vesentlig andel av de nysyke bedring av utmattelse. I Arctic-studien, som inkluderte pasienter med revmatoid artritt og sykdomsvarighet under 2 år, var gjennomsnittlig utmattelse ved inklusjon og før oppstart av sykdomsmodifiserende behandling ca. 40 mm på en VAS-skala fra 0 til 100. Men etter 2 år eller 24 måneder med sykdomsmodifiserende behandling var den gjennomsnittlige bedringen av VAS-utmattelse mellom 15 og 20 mm. En relativt stor andel av pasientene vil imidlertid ha vedvarende utmattelse selv om medikamentell behandling har bidratt til å redusere sykdomsaktiviteten. Dette har bl.a. sykepleier Kristin Lunder Olsen vist i sin mastergrad fra 2015. I gruppa med leddgikt som etter 6 måneders behandling med enten metotrexat alene eller kombinasjon av metotrexat og TNF-hemmer, hadde lav sykdomsaktivitet eller ingen tegn til sykdomsaktivitet, så oppga hele 30% at de hadde en VAS utmattelse på over 40 mm. Det ble videre i denne mastergraden vist at det var smertenivået ved start eller inklusjon i studien som predikerte eller kunne si noe om grad av utmattelse på 6 måneders evaluering. Det er publisert flere studier om forekomsten av utmattelse ved revmatiske sykdommer. Ulike studier har kommet fram til varierende tall, og dette skyldes delvis at det brukes ulike kartleggingsinstrumenter, men også at grenseverdien eller cutoff på de ulike instrumentene for når man definerer at utmattelse foreligger, ikke har vært definert. I 2016 så ble det imidlertid publisert en studie med mer enn 6000 pasienter fra 6 ulike europeiske land med både inflammatoriske og ikke-inflammatoriske revmatiske sykdommer. Dette var en online-studie der diagnosen ble rapportert av pasientene. Den største diagnosegruppa var fibromyalgi, som utgjorde omtrent halvparten, revmatoid artritt 17%, ankyloserende spondylitt bare 10%. Den vanligst rapporterte kombinasjonen av diagnoser var artrose og fibromyalgi, som utgjorde 8% av populasjonen. I denne studien ble vitalitetsskalaen i SF-36 brukt for å måle utmattelse, og alvorlig utmattelse ble definert som skår mindre enn lik 35. Dette tilsvarer 10-persentilen i den generelle befolkningen. Denne grenseverdien gir en 90% sensitivitet og 81% spesifisitet for identifisering av mennesker med alvorlig utmattelse. I denne studien forekom alvorlig utmattelse i varierende grad fra 35% til vel 80% ved de ulike revmatiske sykdommene. Blant pasienter med fibromyalgi ble det funnet at vel 80% hadde alvorlig utmattelse, altså definert med SF-36 under eller lik 35. Ved artrose var forekomsten av alvorlig utmattelse 35%. For de inflammatoriske revmatiske sykdommene varierte forekomsten fra 40-60%. SLE, Sjøgren og psoriasis artritt er de sykdommene med den største andelen pasienter med alvorlig utmattelse i denne studien.
I studien er det også sett på forekomsten av utmattelse hos de som har en eller annen reumatisk sykdom og tillegg av fibromyalgi. Her er forekomsten av utmattelse nærmere 80%. Vi vet fra andre studier at ca. 30% av de med inflammatorisk reumatisk sykdom har en sekundær fibromyalgi, og denne studien viser altså at forekomsten av utmattelse er ekstra stor i gruppen pasienter som har fibromyalgi i tillegg til en inflammatorisk reumatisk sykdom. Ved NBRR har vi tall fra vårt kvalitetsprosjekt som viser at for de 323 nyhenviste pasientene i perioden 2011-2016, så hadde 76% alvorlig utmattelse dersom vi bruker den samme definisjonen som i den studien jeg nettopp har fortalt dere om. Det vil si mindre enn 35 på vitalitetsskalaen av SF36. I NBRR-populasjonen er det spondylarthritter som utgjør den største gruppen, 37%, RA 24%, JDA 22% og samling av kollagenoser og vaskulitter utgjør 14%, andre sykdommer 4%. Og 50% av disse pasientene er under 42 år, og 50% har sykdomsvarighet under 12 år. Den høyeste forekomsten av alvorlig utmattelse, 81%, ser vi i gruppen med juvenil idiopatisk artritt. Og det er pasienter som fikk sin sykdom da de var barn. Ved tidspunkt for innleggelse på NBRR så var 50% under 30 år. I fortsettelsen skal jeg gi en oversikt over hvordan utmattelse ved inflammatorisk reumatisk sykdom kan forstås med bakgrunn i biologiske mekanismer. Cellene i kroppens immunsystem snakker sammen gjennom signalstoffer som cellene lager. Disse signalstoffene betegnes proinflammatoriske cytokiner. Eksempler på slike cytokiner er TNF-alfa, interleukin 1, interleukin 6, 12, interleukin 17. Disse er viktige aktører i inflammasjonsprosessen eller betennelsesprosessen, og de er alle viktige både som forsvar mot infeksjoner og i utvikling av inflammatoriske reumatiske sykdommer og andre autoimmune sykdommer. Fra dyremodeller vet vi at proinflammatoriske cytokiner påvirker hjernen og induserer en spesiell adferd hos forsøksdyret som vi kan kalle sykdomsadferd, eller på engelsk sickness behavior. En slik sykdomsadferd kjennetegnes ved sløvhet, tap av appetitt, redusert aktivitet og sosial tilbaketrekking. Dette har vi alle erfart under influensa eller under og i etterkant av andre infeksjoner. Slik atferd kan vi se på som en biologisk trigget tilpasnings- og overlevelsesmekanisme for dyr og mennesker. Ved å trekke seg tilbake ved infeksjonssykdom hindres smittespredning, og man skjermer seg for ytre farer som man ikke har krefter til å kjempe imot på grunn av utmattelsen. Her ses en skisse av interleukin 1, som er et løselig protein, eller et eggehvitestoff, som er ett av mange cytokiner som formidler signaler mellom celler i immunsystemet. Det finnes mange undergrupper av interleukin 1, men det går jeg ikke inn på her. Det har vist seg at interleukin 1 har stor betydning for denne sykdomsadferden, gjennom at dette cytokinet virker på hjernen, spesielt i bestemte områder i hypotalamus, som igjen, gjennom ulike mekanismer, gir denne sykdomsadferden. Virkningen av interleukin 1 går gjennom tre ulike veier. Gjennom vagusnerven, gjennom induksjon av interleukin 1 beta-produksjon i hjernen, og gjennom aktiv og passiv transport gjennom blod-hjerne-barrieren. I 2012 ble det publisert resultater fra en norsk studie fra Universitetssykehuset i Stavanger, der det i et randomisert, placebo-kontrollert forsøk ble gitt interleukin 1-hemmer, eller anakinra, og placebo, juksemedisin, til henholdsvis intervensjonsgruppa og kontrollgruppa av Sjøgren-pasienter. Disse medisinene ble gitt over en 4-ukers periode. Konklusjonen var at det var ingen signifikant forskjell i utmattelse mellom de som fikk interleukin 1-hemmer og de som fikk placebo, men det viste seg at etter studiens avslutning var flere i behandlingsgruppa som oppnådde 50% bedring av utmattelse sammenlignet med dem som fikk placebo. Dette kan indikere en viss effekt av å gi interleukin 1-hemmer-medisin. Forstyrrelser i hypotalamus, hypofyse og binyreaksen, HPA-akse, eller feedbacksystemet mellom disse tre nivåene, er en av mange teorier for forklaring av utmattelse ved kroniske sykdommer, inkludert ved inflammatoriske reumatiske sykdommer.
Hormonet kortikotropin-releasing-hormon, CRH, produseres i hypotalamus. Adrenokortikotrophormon, ACTH, produseres i hypofysen, og kortisol produseres i begynnerbarken. En riktig balanse mellom nivåene i dette systemet er helt nødvendig for at vi skal holde oss på beina, for å si det folkelig. Både stress og enkelte medisiner kan påvirke denne balansen. For oss som reumatologer er det viktig å ha i mente at dette systemet er sårbart hos de av våre pasienter som behandles med prednison eller andre kortisonpreparater. En for rask reduksjon av prednisolondosen hos de som har blitt behandlet med prednison lenger enn 2-3 uker, kan gi ulike symptomer, inkludert utmattelse, og i verste fall en kritisk livstruende situasjon som kalles Addison-krise. Det betyr at binyrebarken ikke har gjenvunnet sin egen produksjon av kortisol etter en periode med tilført kortisol. Det er mange faktorer som påvirker balansen i denne aksen, inkludert kortikale, autonome og sensoriske impulser. Senere tids forskning har vist at det er en interaksjon eller et samspill mellom perifer inflammasjon eller betennelse, nervesystemet og denne aksen, hypotalamus-hypofyse-binyreaksen, og at dette samspillet kan være forstyrret ved utmattelse. For den som er interessert i å sette seg mer inn i dette, er denne artikkelen lagt inn i referanselista. Oksidativt stress og mitokondriefunksjon har også noe med utmattelse å gjøre. Med oksidativt stress menes en ubalanse mellom dannelse og nedbrytning av reaktive oksygenforbindelser. Oksidativt stress ses ofte ved kroniske inflammatoriske sykdommer. Mekanismen for hvorfor økt oksidativt stress gir utmattelse er ikke sikkert klarlagt, men det kan være gjennom å påvirke mitokondriefunksjonen. Og dette viser til bildet på venstre side av slide. Mitokondriene er små bestanddeler eller organeller inni cellene som har en avgjørende betydning for energiproduksjonen. Her ses illustrasjon med en mitokondrie inne i en muskelcelle. Det meste av forskning relatert til gener og utmattelse er gjort ved kronisk fatigue-syndrom. De artiklene som er publisert om gener og utmattelse ved reumatisk sykdom gjelder for det meste fibromyalgi og Sjøgrens syndrom. Det kan synes som genene som styrer cytokinene som påvirker hjernen og gir utmattelse ved akutt sykdom, ikke evner å skru seg av, og på den måten fortsetter utmattelsen. I tillegg til de biologiske faktorene jeg så langt har snakket om, må jeg nevne de faktorene som vi kan gjøre noe med, og som er vanligste delårsaker til utmattelse. Og da tenker jeg på kroniske smerter. Mange studier har vist at det er en assosiasjon eller sammenheng mellom smerter og utmattelse, uavhengig av grad av inflammasjon. For å kunne gi den riktige smertebehandlingen er det viktig å vurdere hvilken eller hvilke type smerter som ligger under den kroniske smerten. I tillegg tenker jeg på psykologiske forhold som depresjon og angst. Forskning og erfaring har vist at det er en sterk assosiasjon mellom utmattelse og depresjon, og det er overlappende symptomatologi mellom disse tilstandene. Vurdering av om det foreligger depresjon eller angst hos mennesker med utmattelse er en viktig, da målrettet behandling for depresjon og eller angst vil være et viktig tiltak for utmattelsen. Ulike studier av utmattelse ved reumatoid artritt og SLE har vist at depresjon er en uavhengig faktor for utvikling og utmattelse. Rettledning og utredning av en depresjon kan du finne på helsedirektoratet.no. De to siste lysbildene virket litt ufullstendige. Ja, det er slik at smerter, angst, depresjon og utmattelse kan forstås i en sammenheng, slik denne sliden viser. De ulike ringene synes å ha et felles biologisk substrat i inflammatoriske cytokiner. I dette lysbildet er også søvn nevnt som en faktor som har betydning for utmattelse, smerter og angstdepresjon. Hos pasienter med kronisk reumatisk sykdom er smerter en viktig årsak til dårlig søvn. Bekymring, angst og depresjon påvirker oftest også søvnen i negativ retning. Alle mulige forstyrrende faktorer i fysisk miljø, inkludert mobilbruk sent på kveld og natt, har også en negativ innvirkning på søvnen. Dårlig nattesøvn gjør en trøtt og uopplagt på dagtid, noe som igjen påvirker måltidsstruktur og dagsstruktur. Uregelmessig matinntak og eventuelt dårlig sammensatt kosthold vil også bidra til utmattelse fordi kroppen ikke får nok energi. Jeg har satt disse biologiske faktorene sammen i denne sliden. Ved NBRR er det spesielt sykepleier, psykolog og ergoterapeut som jobber sammen med pasienten for å bedre søvn, ernæring
og struktur på dagen. Vi har nå kommet til punktet medisinsk utredning av utmattelse i klinisk hverdag. Utgangspunktet for den medisinske vurderingen er en god anamnese eller sykehistorie og en god klinisk undersøkelse. Avhengig av hva sykehistorien og klinisk undersøkelse avslører, tas relevante laboratorieprøver. Supplerende undersøkelser, det være seg billeddiagnostisk utredning eller mer avanserte undersøkelser, avhenger av eventuelle funn på den generelle medisinske vurderingen. Listen over mulige faktorer som spiller inn enten som utløsende eller for vedlikeholdelse av utmattelse er lang, som dette slidet viser. Og slik tenker et doktorhode. En slik medisinsk vurdering gir grunnlag for eventuelle medisinske tiltak som kan bedre utmattelsen. Etter mange år som lege ved NBRR er min erfaring at det oftest er noen faktorer vi som et samlet team finner som viktigste områder å ta tak i og jobbe med sammen med pasienten for på sikt å bedre utmattelsen. Disse faktorene er sykdomsforståelse, smerter, depresjon, angst og bekymring, kondisjon, over eventuelt undervekt, vitamin D-mangel, søvn, døgn og måltidsrytme, og bivirkninger av medisiner med eventuelle interaksjoner. Jeg som reumatolog vil avslutningsvis gi 4 generelle råd for tiltak ved utmattelse ved inflammatorisk reumatisk sykdom. Punkt 1. Optimaliser medisinsk behandling av reumatisk grunnsykdom og eventuelt andre tilleggssykdommer. Punkt 2. Optimalisere tiltak for smerter og søvn, og da mener jeg alle tiltak, inkludert eventuelle medisiner. Punkt 3. Vurder betydningen av eventuelle medikamentbivirkninger og interaksjoner. Punkt 4. Få fram pasientperspektivet og korriger uhensiktsmessig sykdomsforståelse. Dere har nå fått en forelesning av meg som reumatolog om forståelse av utmattelse ved inflammatorisk reumatisk sykdom. Mitt fokus i dette foredraget har først og fremst vært rettet mot de biologiske faktorene, den biologiske brikken, i puslespillet for en helhetlig biopsykososial forståelse av utmattelse. De øvrige 5 faggruppene ved NBRR, ergoterapeut, fysioterapeut, psykolog, sosionom og sykepleier, har lagd hvert sitt videoforedrag med sine innspill for forståelse av og tiltak ved utmattelse, som alle er lagt ut på vår hjemmeside www.nbrr.no. For å få en fullstendig forståelse av alle faktorer som betyr noe ved utmattelse ved inflammatorisk reumatisk sykdom, anbefales at du også går inn og ser på disse. Takk for oppmerksomheten.